Hei, sånn, og hjertelig velkommen til en ny byggevideo her med meg i dag. Jeg satt og så på YouTube her en dag, og så ser jeg plutselig at The Sims Supply har lagt ut Inverted Challenge, og jeg synes at den challengen her så utrolig morsom ut, så jeg fant ut at, vet du, det her er lyst til å prøve selv. Han prøvde også Black and White Challenge, og jeg kommer antageligvis prøve meg på den senere. Det jeg da gjør da, først og fremst her, det er, altså jeg vil gjerne vise dere at jeg gjør ting lovlig her. Det jeg da velger her er Inventer, og så huker jeg da på fargefilter av, og går da over dit. Så ser du at da får du helt motsatt farger. For å bevise at jeg ser fargene helt motsatt her nå, så ser dere da skjermen min her nå, så det er ikke noe juks fra min side her. Oh dear god, det her er uvant. Så altså, det her er jo da motsatte farger, så det vil altså si at mørke farger betyr at det er lyst, og lyse farger betyr at det er mørkt. Så hvis jeg for eksempel da skifter tid på døgnet her, så vil du da se at det da blir, altså det endrer seg etter hvert. Ja. Jeg synes kanskje den her var kanskje best å bruke. Vi starter med en boks, og så jobber vi oss utifra der. Altså jeg har litt sånn smått idétørke, fordi jeg, oh herregud. På grunn av at det er helt mørkt inne her nå, så ble det jo stupmørkt. Nei, stuplyst. Kan vi være så snill bare, oh herregud, det her. Jeg angrer så sykt for at jeg tok meg den challengen her. Men hvis vi da gjør sånn cirka sånn, og så tar vi den sånn, kan du bare ta ned det her, sånn at jeg ser hva jeg driver med her. I don't know what to do here. Vi kan dra den ut dit. Altså, jeg tror ikke jeg skal bygge så veldig mye her, så jeg tror kanskje det her er mer enn nok. Det vi gjør her er at jeg tenker kanskje å ha innstyret her, kanskje. Så har vi da det her bak som en gang, og så har vi toalett og sånn der. Guri, det her. Åh, fargene her, altså. Hvorfor valgte jeg å gjøre det her? Den der vet jeg at skal være hvit. Men jeg blir litt usikker på når den ser rød ut her. Og så vet jeg ikke helt om jeg likte den døra. Skal være her. Åh, Jesus Christ. Jeg angrer for at jeg gjorde det her. Men hvis jeg tar den der da. Nei, herregud. Nei. Det ser ut som en bakdør på en måte. Hvilken dør er det jeg pleier å ha her da? Altså du blir bare helt sånn satt ut av spill på grunn av at alt ser annerledes ut her. Vet du hva, jeg tror vi tar den her. Jeg er litt usikker på hvordan. Åh, herregud. Altså det her kommer ikke til å bli veldig fint uansett, så jeg tror kanskje at jeg bare tar det jeg synes ser fint ut i den her. Så da tar vi da noen vinduer her. Kan vi ta noen som passer til, nei ikke de i hvert fall. De her kunne passe til, da. Men det var ikke noe fint! Det var det ikke. Åh, herregud! What have I done? Døra var ikke noe fint til! Ok, jeg tror vi gjør det sånn. Og så finner vi en ny dør som vi kan ha i midten der. Det ser på en måte så veldig dumt ut med da det mellomrommet her, på en måte. Det jeg kunne gjort, da, er jo å herregud, hva gjør jeg nå? At jeg kunne tatt for eksempel en lampe over. 6 hours later. Herregud, hva skjedde med det huset her? Det ble plutselig massivt. Jeg har egentlig hatt veldig lyst til å prøve meg på non-stake challenge, men det tror jeg kanskje at jeg skal droppe. Fordi tak, det er min nemesis også. I don't know, guys. Vi kan jo gjøre sånn da, så slipper vi denne kanten der. Vet du hva, jeg tror jeg har lyst til å gjøre. Jeg tror kanskje at jeg, her, så vil jeg da bygge en sånn liten sånn. Og så tar vi da og dupliserer den her, og så setter vi da den bort dit. Så tar vi da den opp. Der, og så kan vi gjøre det samme på den andre siden der, så da bare gjør vi sånn der. Da er det da å finne hoho, tak her. Åh, herregud. Ja, jeg tror vi, æsj, nei. Åh, herregud, det ser mye oransje ut her. Jeg håper det blir bra. Jeg tror den her jeg liker veldig godt. Den finnes også bare en farge, da. Så det er egentlig litt juks, for jeg vet da at den er grå. Så vi kan jo prøve oss på den her. Ok, jeg tror jeg bare må begynne på innsiden her, for jeg
vet ikke hva jeg skal gjøre på utsida. Så vi begynner da på kjøkkenet her. Det jeg tenker er at jeg kanskje vil ha en sånn murvegg av noe slag bak her. Jeg tror kanskje at jeg vil ha den benken her, for den er litt mer sånn, litt mer av den stilen der. Nei, vet du hva, jeg vil ikke ha de her allikevel. Jeg følte de krasjet litt i stilen her, og da får jeg heller ikke hatt sånn over sånne skap. Litt av problemet er at benken må stikke gjennom her, men det kan vi fikse med en plante utenfor. Eventuelt om det da er mulig å få flytta den så langt som mulig inn her. Ja. Er det ikke funksjonabelt, så er det ikke funksjonabelt. Jeg tror ikke jeg kommer til å legge ut her på galleriet uansett. Jeg er litt usikker på hva jeg synes her, men det får bare gå. Ok, her er det jeg gjør. Det jeg gjør nå er at jeg fjerner de vinduene her. Og så setter jeg en døra, bord... Kan vi ikke få den midt mellom der da? Bare setter den der imens, og så bare prøver jeg å få en inngangsdør her. Jeg vet at det blir rett inn i kjøkkenet, men det får bare være. For jeg fikk en liten idé på hvordan jeg kunne gjøre det, for da kan jeg ha stua her på en måte. Så da må jeg bare gjøre litt sånn smått endringer her, men det går helt fint det. Sånn. Det tror jeg skal gå greit, så kommer vi rett over seg. Det må jeg ikke glemme her. Gulv i alle rom. Det må jeg absolutt ikke glemme. Jeg er veldig glad i den nye gulvet fra katter og hunder. Jeg tror denne her skal gå bra. Det som er så ekkelt med innvortet er at du ser hvor helt merkelig farge gir. Jeg er veldig spent på hvordan dette kommer til å se ut etter at vi er ferdige her også. Denne veggen her har jeg egentlig lyst til å ha i treverk. Jeg vet ikke hvordan dette kommer til å se ut. Jeg vet ikke hva som er den motsatte fargen av brun. Det ordner seg, herregud da. Og så tenker jeg kanskje at de andre rommene her kan få helt på andre farger, og herregud! Jeg tror jeg satser på. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Og så for meg nå så ser den her lilla rosa ut. Alt hvordan jeg snurrer kameraet rundt i forhold til lyset. Jeg sverger, det her er så sjukt vanskelig, for du aner ikke hva du egentlig driver med her. Altså, jeg kunne lykkes ikke at du bare gjort sånn. Oh, Jesus Christ. Her. Denne ser i hvert fall ut som at matcher veggen i hvert fall, så det er jo et bra tegn. Ok, så da er vi egentlig basically ferdig inne. Så det jeg da begynner her nå, det er da... Oi, her har vi glemt å fikse den der. Det må vi ikke fikse. Men det jeg da begynner her med nå, det er da utområdet. Og det er som regel ganske enkelt, for det meste parten her er altså grønn. Så det jeg tenker er at vi bare slenger inn en busk her og der. For eksempel det er buff. Og så slenger vi inn en busk bortover her. Og så, jeg tror jeg bare gjør det helt enkelt med denne hagen her. Jeg er ikke flink på hverken tak eller utområder. Så bare puff, og puff. Og så kommer det som jeg gruer meg til. Det er jo da terrengmaling, herregud. Sahara, ørkenblomster. Hva ser jeg? Litt grønt her og der, høres fint ut. Å herregud, jeg ser jo nesten ikke hva jeg driver med, eller vet du hva? Da tror jeg ikke at det er noe mer jeg har glemt da. Vi kan jo ta en liten runde inne her. Dette er jo da stua. Veldig spennende på hvordan fargekombinasjonen her er. Skal være ærlig. Og så er det da badet. Nothing special here. Og så er det soverommet. Jeg er ganske sikker på at den her er rød. Og så er det kjøkkenet. Så da gjenstår det egentlig bare å se om 3, 2, 1. Ok, da ser vi da hvordan det ser ut i ekte farger her. Altså, det er ikke så ille ute. Det kan jeg si, altså det var veldig farger som passet med hverandre. Gult og beige og sånn. Jeg ville nok ikke ha valgt den ute her vanligvis, så den var egentlig litt overraskende. Ute, det er liksom ikke så veldig mye å se på ute her. Vi bommet litt grann her, ser jeg. Jeg skal bare flytte av den litt ut. Men altså, ellers så er det bare helt greit ute her. Men det jeg er veldig spent på er hvordan det ser ut inne. Åh, herregud. Det var en rosa farge. Det hadde jeg aldri sett på meg i det hele tatt.
Men ja, det ble jo søtt det her da, og så fargene passet jo veldig godt inn med hverandre, så det var liksom ikke noe sånn der wow, når jeg tok opp her nå. Den grønnfargen her ville jeg aldri valgt vanligvis, men altså, det funket. Det funket ikke veldig greit sammen. Jeg trodde faktisk at jeg hadde tatt hvite gardiner, men jeg hadde tatt svarte, men det funket faktisk allikevel. Og det funket faktisk veldig med den her til den grønnfargen, så det er faktisk veldig overrasket over. Og det jeg er veldig glad for her er at jeg klarte å få riktig farge på både vegg, den hylle her og vaskemaskinen. Og i tillegg den der, det hadde jeg ikke sett på meg at jeg skulle få til. Rosa seng, ok, ja. Jeg trodde den skulle være sånn rueaktig. Overall, jeg er overrasket. Jeg hadde aldri sett på meg at det skulle bli sånn. Så det her var jo veldig overraskende for meg. Hvis dere vil, så kan jeg gjerne legge ut det her på galleriet. Men legg gjerne igjen under her da, for jeg kommer ikke til å legge ut på egen hånd. Så skrik gjerne ut hvis du vil ha det ut. Og si gjerne fra om du har tatt den challengen her, hvordan gikk det for deg? Husk å legge igjen en tommel opp hvis du vil at jeg skal fortsette med sånne mini-challenger som det her. Og ikke glem å subscribe meg. Men da vil jeg også takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!